Rune, vi taper 2-0 mot sveitsiske St. Gallen. Hvordan oppsummerer du kampen? Relativt jevn kamp, det ser ut som begge lagene har mistet litt, litt spruten på I løpet av treningsleire, så det mangler litt begge veiene, synes jeg. Men jevn kamp, de straffer oss for de små feilene vi gjør, og vi utnytter ikke de sjanser vi har, så det greit nok, de sikkert et lite hakk bedre enn oss. Hvordan synes du prøvespilleren I Asse gjorde det I dag? Nei, vi skal evaluere dem når de ferdige med oppholdet, både han og Peter, så får vi ta det da. Men sånn generelt sett så synes jeg de andre nykommere I hvert fall klarte seg fint. Vi hadde tre debutanter på banen I dag, Thomas, Erdin og Markus. Hvordan synes du de klarte seg? Ja, de klarte seg bra alle sammen, så de godt I gang og vi har kjørt tøft her nede, så en fin gjennomkjøring også kampen I dag. Det du sier med at vi har vært der lenge og trent, det gjenspeiler seg vel litt trøtte bein og derfor mange bytter ut av kampen? Ja da, vi fordeler litt spilletid og det viktig erfaring for alle å spille mot. Et såpass bra lag, så vi fikk kjørt alle gjennom I dag og det bra.